Nå? Ja. Kjempebra. Toppskårer i turneringen får 1000 kroner. De som skulle være, så det er Stian Nikodemus som har skåret flere på. Han skal være 7. Vedbjørn Grunnsson som er toppskårer. Det er sånn som er 13 år i deres turnering. Vær for barn. Dagens mål fra nummer 4, Tobias Nygaard Rive. En, to, tre.
Thank you.
Slå ball bak i hodet ditt. Over streken. Kom igjen! Kom igjen! Og det var fiksfag nummer 4. Da det 10 meter til Helge 10 meter, gutta. 4 fristak. 10 meter. 10 meter, ja. Fjerde frisparket.
Ja, men vi måste vara rätt med det och spela. Det är blågjort ett fullt bild med de fyra språngbrödskipen som står ute på ballan som ska spela. Vit boll, Jonny. De sköt vit boll. Det är vit boll. De sköt, där bjuder vi boll. Får inte bara ta. Thank you.
Men teammøte, er det det de manko på kryssa? Nei, det nummer to. Nummer to. Vi skal ta frisparken. Kom her, Victor! Sindri, kom her. Vi lover bytte. Spør deg. Ikke nå. Ja. Hæ? Vent da. Hæ? Fisborg, og så er det tida, eller? Det vet jeg. Har du ikke tida gått? Jo. Nei, må du ut fra hvert lag. Nei. En må du ut fra hvert lag. Hold over dit. Nei, først så vi starte på nytt vinter, men vi skal ta ut en spillere. Bra fint, og siden det er utvisning her i kroppen, så skal de spille da 2 mot 3. Keeper! Hei,
Ja. Starta de. L-team starta. Oh, nei, jeg følte bare, jeg trodde dere hadde kontroll der. Dere begynte med ballen, de skal begynne med ballen. Altså, de må begynne ut. De skal begynne med ballen nå, for de skal begynne i stad, derfor blir det feil, derfor må det spilles om med. Jeg spurte han, de skulle starte med ballen igjen. Ja, jeg trodde de hadde kontroll her, så... Vänta lite. Det var en av de som gick i finalen.